Hallo! Da er det på tide å gjøre litt mer i regneark. I forrige videoen, som jeg regner med du har sett, så var det vanlig pluss-minus gangedele og helt basic ting. Nå skal vi til å lage diagram. Dette her er programmet Calc jeg bruker nå. Jeg kommer sikkert til å lage andre videoer senere der jeg bruker Excel eller Google Docs. Men her er Calc, så jeg skal vise, for det er litt forskjell i hvordan du lager diagram i Calc og Excel spesielt. Det er litt forskjellig framgangsmåte, men prinsippene er helt like. Det første jeg vil vise, det er ikke akkurat diagram, men det er å summere opp tall. Her ser vi oss en frekvenstabell. Det handler om matretter, favorittretter i en gruppe med elever. Taco, pizza og så videre. Og så er det hvor mange elever som har den favorittretten. Så det blir frekvensen her da. Jeg vil summere opp og plusse opp alle frekvensene og få total. Først bare skriver jeg sum her. Og så kommer det litt viktige her. Som dere husker, håper jeg, fra forrige video, så går det an å skrive er lik. Og så går det an å klikke og pluss og klikke på det neste og pluss og klikke på det, og så videre og så videre. Men, der er en enklere, kjappere måte å summere opp mange celler på en gang. Da kan du merke alle. Sånn. Det er bare å klikke og dra. Og så, da vil summen automatisk komme i den neste ledige cellen her, under. Nå skal den automatisk komme her. Og det jeg bruker da er den knappen som du ser her. Det ser ut som en E, men det er egentlig en gammel gresk bokstav for S, som heter sigma. Og den står for sum. Så hvis jeg bare klikker der, automatisk, ser du, kom 28. Og den formelen som kom inn i her nå, når jeg dobbeltklikker, så kommer den fram, er lik summer, også fra celle C6 til C11. Det er alle disse seks forskjellige cellene her. Så det er en sånn automatisk knapp for å skrive inn den formelen der, sånn du slipper å skrive formelen selv. Dette trenger du hvis du skal bruke regneark til å for eksempel finne relativ frekvens. Da må du ha totalsummen. Ok, da skal vi lage diagrammet. Merk hele tabellen. Og da er det veldig lurt å ta med overskriftene her med middagsrett og frekvens. For det er overskriftene. Ta med dem med, for da kommer de automatisk inn i diagrammet. Som overskriftene. Men ikke ta med summen, med mindre det er noe spesiell grunn til at du skal ha med den. Vanligvis så skal det kjenne være med i et diagram. Merk deg. Og så kan du ta set inn, står det her. Og her nede er det diagram. Eventuelt så kan du bare bruke den knappen som du ser der. Det er akkurat den samme. Det er en sånn hurtig tast. Så du kan bare trykke på den med. Diagram. Og i programmet Calc, så er dette litt forskjellig fra Excel. Her får du opp en sånn diagramvegviser, der du steg for steg kan gjøre det du vil. Og her kan du velge hva type diagram du vil ha. Nå kom det automatisk søldiagram her. Og det der kaller for kake, det er noe sektordiagram. Klikker du der, så får du sektordiagram. Og vil du ha linjediagram, så er det bare å klikke på det. Og så kan du her velge ulike varianter, hvordan det skal se ut. Her er bare linje for eksempel. Så i denne ganske greie menyen og veivisen her, så kan du velge hva type diagram du vil ha. Flott, jeg går for et vanlig søyldiagram nå. Så klikker jeg på neste. Da kommer vi oss til det som heter dataområde. Og som jeg håper du klarer å være data, det er sånn felles navn på alt av talmateriale, så å si. Alle disse talene her, og alle frekvensene der, det er de data som man ser. Så dataområde. Det står noen litt sånne rare tegn her. Det er bare å beskrive. Her står det B5 til C11. Og det kjenner du igjen her. Det er fra den cellen til den cellen. Så det går an å forandre på det, hvis du vil det. Da bare klikker du på den. Sånn. Og så kan du merke det området du skal ha med. Sånn. Og disse her med første rad som overskrift, første kolonne som overskrift, det skal jeg vise senere, tror jeg, i en annen video. Når det er aktuelt å velge her. Nå bare kjører vi videre. Dataserier, det er ikke så veldig aktuelt nå.
Då bara trycker jag på nästa. Och här är lite grejt. Här står det inställningar för olika ting. Titel kan du skriva in. Favoriträtta. Undertitel, visst du ville det. Nu kommer det automatiskt upp här, ser du titeln efter kort. Axetitlar. Och det här är sånt som ska vara med i all diagram alltså. X-axel, det är första axeln här. Det är maträtt, eller maträttar. Och y-axel, det är talelever som likte den maträtten. Så, då har vi fått på det. När du är färdig och förnöjd, då kan du se fortlöpande hur det blir sånt ut här. Då är det fullför. Och du går an att gå in igen i den menyn där, hvis du finner ut i ettertid nu att du vill ändra något. Då kan du högerklicka här och för exempel välja diagramtype, så kan du ändra det till sektordiagram senare hvis du obestämt dig och vill ha det i stand för. Så du vet inte, du har all möjlighet att gå tillbaka och ändra ting efterpå. Så ett par små ting till, du kan dra ut till sidor. Ser, här nere står det samma maträtten nu, men det är bara fyra av dig som är med. Och det är för det var inte plats till flera att skriva dig, men hvis du drar ut till sidor här nu, då kom flera med, för det var det plats till mer. Så du kan tillpassa hela grejen här sån. Akkurat som du vill, hvis jag kanske får... Där nu kom alla på samma linje, hvis du vill det. Så det är bara att pröva sig fram rätt och slett. Och här ser du det står frekvens. Det är den överskriften där i den kolonnen där med frekvens. Men det är mer aktuellt hvis där är flera olika kolonner, alltså skulle ha flera sätt med söyle eller ett linjediagram, flera linjer i samma diagram. Då måste du se vad farge som hör till vad linje och så vidare. Nu är det bara ett sätt med frekvenser. Det är kun maträtta. Så det är helt unødvendig med dine her. For du trenger ikke å vite at ja, frekvensen er de blå søylene, fordi alle er blå. Så den er bare å slette, og du trenger ikke å bruke plass på det. Sånn, jeg er bra fornøyd det nå. Titel og akset titel er med, og diagrammet viser veldig fint det jeg skal. Sånn, det var det. Søylediagram i kalk. Nå tok jeg vist litt sånn grunnig underveis da, men når du har gjort det her noen ganger, så kommer det til å gå veldig, veldig fort. Jeg tenker jeg skal vise noe annet i Excel med, i en annen video, der blir det et sektordiagram i Excel.